Her har vi navnene på dem som ville vært med i trekninga om Rad Racer i eske. Litt slitt eske, men egentlig ganske grei. Så det vi skal gjøre nå er at vi tar navnene og legger opp i den her. Den er for så vidt tom fra før. Så da gjør jeg bare sånn. Tar jeg alle navnene. Gjør jeg sånn. Lang på der. Rester vi litt. Vi skal også bass-kassettene. Se hva det er. Super HG. High Grade Video Kassett. Sånn. Jeg ser ikke opp i eska. Armen min går nedi. Og finner en lapp. Og vinneren ble... faktisk Magnus Eide Sønstad. Magnus, jeg klarer å sende deg en PM, så jeg får adressen din, så skal vi få det sendt. Gratulerer!